¿Cómo? Ja, da merker jeg på tide å flytte ut snart. Dere er jo gammel nok til å skaffe deg en leilighet. Ja, høres ikke det greit ut? Nei, jeg synes det er greit å bo her, få gratis mat og slippe å betale for noe. Det er ryddig og fint. Ja, det kan være bo her litt rundt her, så lenge jeg ikke blir homo. Geir. Hva du driver med? Hæ? Nei, jeg bare så på noen bilder da. Oh, ja, ok. Eva, er det greit at det er en kompis som jeg kommer over? Ja, ja. Han heter Geir forresten. Han er veldig hyggelig. Ja. Hei, Geir. Hei. Møte Eva. Hei. Hei. Hyggelig. Hei. Hva skjer? Nei, vi bare ser på TV. Aha. Hva søren? Er du homo? Det er slutt mellom oss. Skal du opp? Ja, Geir. Du var så mye bedre enn Eva. Adam, sover du? Å nei. Jeg vet at du aldri har The crinkles by your eyes when you smile you've never loved Your stomach or your thighs The dimples in your back at the bottom of your spine But I love them endlessly